Mitt navn Helge Mads Andersen. Jeg vil slå et lite slag for et nettkurs som heter Tilrettelegging til årsoppgjøret. I det kurset så setter jeg fokus på viktige tema rundt 31.12. og hvilke avstemninger som må gjennomføres og hvilken dokumentasjon som du må ha på plass i regnskapet vårt. Vi har krav til oss både i henhold til bransjestandardregelverket vårt og til bokføringsloven paragraf 11 til en fullstendig dokumentasjon av regnskapet før dette regnskapet utarbeides. I samme kurset så drøfter vi også interne forhold på byrået vårt, hva som skal ligge til grunn for en god kvalitet i dette viktige arbeidet. I vårt byrå så er det en meget viktig suksessfaktor at vi legger betydelig arbeid i tilrettelegging av regnskapet før årsoppgjøret produseres. Vi snakker litt om planlegging, framdrift. Vi snakker litt om hvordan vi skal klare å skape kvalitet i regnskapet vårt. Og vi snakker litt om nødvendig internkontroll av årsoppgjøret og ligning, og kvaliteten på dokumentasjonen vår 31.12. Håper du tar dette kurset. Jeg kan love deg at det gir mye matnyttig og konkrete innspill for hva du må gjøre for å få god kvalitet i tallene per 31.12.